Kunne gammel er du? Ja. 3 pluss 3. Det er vanskelig. Det er kjempevanskelig. Jeg vil lære litt om målene i livet ditt. Jeg synes du skal svare på hva målene mine er. Hvor mange? Siden du har svarene. Altvitende Fatos Gilliki. Daniel, det har jo gått rykte om at du har tilfredsstilt noen damer på skolen her. Hvor mange er det? Aner ikke. Alt for mange. Ja, ok. Du er jo fotballtrener, og hvilket fotballlag hadde du valgt sist å trene? Gjelli Folkehøyskoles fotballlag. Det er jo ikke så mange som vet det her, Daniel, men du liker jo både jenter og gutter. Hvilket år fant du ut det? 2007. Hvilket land hater du mest? Sverige. Hvor fornøyd er du med deg selv fra skala fra 1 til 10? 2. Kan du nevne noen av dine største utfordringer i jobben din? Det er å gi folk en ny sjanse og en ny sjanse. Og ta folk for det de er, og ikke irritere seg av folk. Og det er vanskelig når man jobber med sånne som deg. Det er så feil mann som er på intervjuet her. Ok, det siste her nå. Er det feil mann? Ja, da blir det unnskyld. Du bør kanskje sjekke hvem det er, skal vi se lenger når jeg kommer. Takk for intervjuet. Det var veldig hyggelig å snakke med. Du fucka nå. Ja, hei. Hei, hei. Ja, hvor gammel er du da? Jeg er 23. Hvor mange boksere har du? Jeg har 2. Hvor gammel er den yngste jenta du har hatt sex med? 14. Nei, det var 5. Det var det tenkt man. Første gang du hadde analsex, hvordan var det? Det var kanskje ikke så vondt akkurat til da. Men smertene kom bare mer og mer etter hvert, altså. Helt fryktelig. Det var... nei. Kanskje noe... men jo, kanskje noe av det verste jeg har vært med på. Yngste dama du kunne vært i et forhold med? 20 år. 10. 10. Såpass? Ja. Hva er det minst attraktive jobbtilbud du noen gang har fått? Miljøarbeider på Gjelle Folkehøgskolen. Hvor gammel er den eldste kvinnen du har hatt sex med? 58. Onanerer du ofte? Ja. Det gjør jeg veldig. Du ble jo syk i Spania. Hvordan var det å komme hjem og drite riktig igjen? Jeg vet ikke. Jeg har ikke fått det til ennå. Litt normalt er det. Det er litt sånn fast smid. Hvis jeg ser for deg en grøt. Risengrøt også. Ja. Men ikke den har hardt med. Hadde du draget på damene nede i Spania? Nei, er du gal. Takk for intervjuet. Jo, bare hyggelig.